hjertelig velkommen til en ny episode av På trua løs, podkasten fra Nidaros bispedømme. I kveld er vi i Ørland kirke, ekte og direkte til stede. Du skal få møte en ordentlig ørlending. Han sier selv at han nå herfra skal feire alt som går an å feires. Men samtidig så bærer han en krevende historie fra ungdomstid og fra et krasjmøte med radikal tru. Ta godt imot Geir Yngve Hovde! God dag, Geir Yngve. God dag, Magne. Har du det bra? Har det egentlig meget bra, men du må spørre meg om jeg er nervøs. Ja. Så svarer jeg nei. Jeg er meget nervøs, men det er lov. Ja, da kjenner vi at vi lever, rett og slett. Ja. Du er mer på hjemmebane enn jeg. Du har vokst opp i den bygda her. Du er i dag hønsebonde på Hovde Hønseri, rett borti Høgge her. Og det første som jeg sa da i introen her, var noe som jeg noterte. Da vi treftes, så sa du, herfra og ut skal allting feires. Ja, er du en glad laks? Herfra og inn skal allting feires. Ja, ja, men ellers var det bra sagt. Nei, men det er et sitat jeg har tatt fra en annen en som har lest om, som fortalte at han hadde det veldig bra og var veldig fornøyd, men han var jo over til 70 da. Jeg er jo bare 30. Men 50 da. Men han i hvert fall bestemte seg for det, at det var måten vi skulle se på livet på da. Herfra inn skal allting feires, og livet er jo en gave, og det å ta vare på dagene, og det tror jeg i hvert fall prøver å være bevisst på. Mm. Du versker jo som en åpen, glad, lettlivet type. Har du alltid vært sånn? Det var så godt spørsmål at det er vanskelig å svare på. Mm. Både ja og nei, det er vel et rett svar. Mm. Jeg har jo en historie der jeg har slettet med en del ting jeg også, sånn som alle har jo sine ting de har med seg opplevd. Mm. Men jeg må jo få lov til å si at jeg har hatt et fantastisk godt liv, og når jeg var 40, jeg må få lov til å si det også da, mm, så følte jeg at hvis jeg lagt inn noe og vært ferdig med det, så har jeg vært meget fornøyd. Så jeg har jo 10 år på overtid, så det her er jo bra, kan man få lov til å si det. Men du har også sagt, Geir Yngve, at ungen Geir Yngve var en ganske sånn stille, genert type. Det er jo ikke mange som tror på det nå, men jeg er jo egentlig en litt stille, beskjeden gutt. Ja. Man må si det selv, og det må jeg jo, for det er ikke jeg som tror på det. Men i hvert fall i ungdomstida så var jeg jo... Jeg fikk ganske tidlig, jeg vet ikke, men komplekser er jo fort å få for alt, tenker jeg. Mm. Noen har det fordi de ikke har hår, og noen har det fordi de ikke har andre ting. Mm. Og jeg hadde jo min del av det, spesielt i ungdommen. Og så gjorde jeg en del ting som jeg tenkte at dere er jo egentlig ikke bra. Så dere, og det bærer du jo med deg da, selv om ingen annen kanskje vet det, så vet du det selv. Jeg forteller litt mer om det, for du, altså all... I hvert fall mange i ungdomstiden, det er ikke noe unaturlig at man tester litt grenser, gjør litt ugagn, men du gikk kanskje litt lenger. Det spørs om du sammenligner med det. Ja da, absolutt. Men jeg tror nok at de fleste så på meg som en meget snill gutt i ungdommen, men så, hvertfall så gikk jeg på tvers av det jeg mente var rett selv, kanskje. Hva handlet det om? Spenning, ungdommeliver, prøv ting som kanskje... ikke alltid var så bra for seg selv, og dem rundt seg. Mm, hva var det? Fryktelig hvor du spør. Ja. Nei, jeg... Jeg regner med det foreldre og forhold, så... Jeg kikker ned nå. Ja. Mor min er her, så jeg må ta det forsiktig. Neida. Jeg gjorde jo en del ting, jeg kan ikke fortelle alt om mamma her da, men hvertfall så gjorde vi veldig mye, spesielt når vi ble kanskje oppe i ungdomstida, som jeg gikk og bar på. Mm. Ja. For å ta et lite eksempel da, så vi begynte å drikke, da snakker jeg om meg selv egentlig, og drikke ganske tidlig. Alkohol? Ja, og det hadde handlet litt om at det var et miljø der det var litt vanlig, og så følte jeg det at når jeg drakk så torset jeg å være meg selv. Kompleksene på en måte forsvann, jeg kunne danse på bordet litt og gjøre litt sånne ting, men så hadde med seg en del negative sider da. Jeg fikk se og gjøre en del negative sider av meg selv, pluss at jeg gjorde en del ting som jeg tenkte, her er jo ikke bra. Mm. Og det ene eksempelet jeg tenkte å ta, det var jo at vi var jo ute om natta og lånt bilene til noen foreldre av oss i fylla, og så kjørte vi i fylla, og så
i full fart og holdt på å flirte oss ihjel og kjørte ut for veien, og vi gjorde en del sånne ting da, som det kunne gått galt jo. Hva ga det deg alt det her? Det var artig, ja. Det var jo spennende når det for om det er mørkt, sant? Det er ingen som skal høre deg, de tar deg en liten en, og så puffer du bilen forsiktig bortover. Ja, det er jo litt spenning. Og så stjal jeg mye i en periode. Jeg har egentlig betegnet meg selv som en... Jeg har hatt mulighet til å bli en kleptoman. Hadde en gave der. Jeg skal passe på her jeg står. Ja, gjør det. Vi skal etter hvert, Geir Yngve, få lov til å høre at du fremdeles synger kor. Ja. Vi har med et kor som du er med, som vi skal presentere litt senere i sendingen. Og kor ble jo en del av livet ditt i ungdomstida. Ørland Tensing, fortell. Hvordan kom du inn i det? Jeg var jo Elvis-fan, og han sang jo mye gospel. Og så begynte jo den daværende kjæresten min i koret. Ja, det var jo nesten grunn nok. Og søskenbarnet mitt var med i koret. Og hun var litt sånn forbilde sangmessig. Så da begynte jeg i Tensing da. Men de første årene, vet du, så gjorde vi jo veldig mye rart der også. Det må jeg få lov til å si. Vi står i kirken, så må vi snakke litt sant her da. Ja, det er vi godt var litt konkret nå da. Ja. Det første er en sånn modus. Nei, det kan ikke jeg fortelle dere gjorde det. Det synes ikke jeg passet seg nesten. Nei. Men sant, ja, de hadde jo noen andakter i koret, og da førte jeg jo ikke med på det, for eksempel. Og, for jeg hadde jo ikke noe forhold til tro og Gud og Jesus og sånne ting da, i hele tatt. Men så var det et årsmøte i Tensing. Unge Hovde plutselig havna mer i den sentrale delen av koret. Det er en merkelig ting. Jeg blir litt rørt, for at... Du vet, det er lov vi på Trualaus, Geir Yngve. Altså, livet tar noen vendinger noen ganger som du ikke på en måte har planlagt selv, og du tenker, hvorfor skjedde dere, hva skjedde? Og dere var vel en av dem? Fordi at jeg har sluttet i koret. Det er grunnen til at jeg... For nå er jeg jo egentlig... Dere har glemt, men jeg nevnte sikkert i samtalen med deg. Altså, kommer det opp. Jeg føler meg... Jeg har så mye rom i hjertet mitt av opplevelser, og så blir det litt vanskelig. Jeg skal prøve. Vi er på årsmøte. Vi er live nå. Jeg har egentlig sluttet i koret, og så skulle jeg bare være og levere noe til en som fortsatt var med der i den høsten. Jeg måtte være 88 omtrent. Akkurat. Og så kommer jeg ned i grotten, det gamle lokalet som koret hadde, og skal inn her på den korøvelsen de hadde, så visste seg det at når jeg kom inn den døra der da, så hadde de sånn årsmøter, de skulle velge styre. Og jeg var en fryktelig beskjedende stille gutt, som sagt, og når jeg kommer inn døra der da, så snur alle seg og kikker på meg. Og det er forferdelig ekkelt, vet du. Nå tåler jeg litt mer. Og så står det faktisk min nåværende kone frem på der og holder på med litt i ledelsen i koret. Og så holder jeg på snørene, og alle kikker på meg, og så spør jeg Anja da om, skal jeg skrive navnet dette også? For jeg holder på og skulle stemme inn folk i styret da, til koret. Og for at ingen skulle se på meg lenger, så sa jeg jo bare ja, før jeg kunne sprenge ja. Så hun skrev opp navnet mitt til dem som skulle velges inn i styret i koret. For det er ingen som gjør å velge meg selv, for jeg kunne jo, jeg var så beskjeden og stille, som jeg sa, og holdt på med helt andre ting enn kristelige ting, for å si det sånn. Og så ble jeg vært inn i styret når jeg kom, og jeg har jo egentlig sluttet, som sagt, og da følte jeg, ja, må nå bare møte opp igjen da. Sånn det startet der da. Ja. Ja. Du blir rørt når jeg spør deg om dette her. Hvorfor det? Hva innebar akkurat det vendepunktet der for deg? Ja, da var jeg jo 16 år, og kanskje begynte å tenke litt mer, og da var jeg kanskje en av de største, ikke gamleste, men de eldste i koret, og da vært inn i styret, måtte jeg kanskje begynne å ta litt ansvar, oppføre meg, ved å bruke sånne trykk. Og det var jo litt sånn, ja, det var jo borte litt større. Og det som skjedde da veldig kort, det var jo at i stedet for, jeg kunne ikke sette bråk under andaktene, det skjønte jeg egentlig, jeg er jo styret, jeg er jo et forbilde, det er det. Men i hvert fall så, det som skjedde da, det var jo at jeg var stille under andaktene, og da plutselig så begynte jeg å prøve å høre litt da. Automatisk så var jo ørene på. Og det de snakket om, det var jo, jeg skjønte ikke noe til det. Men samtidig så fylte jeg meg med noe som... Det var en fred.
som på en måte begynte å røre hjertet mitt. Og akkurat i den tiden i livet mitt så hadde jeg ikke så mye fred, for at jeg drev med ganske mye mer i min vild festing i helgen, og gjorde ganske mye ting som jeg egentlig følte var på kompromiss med den jeg egentlig var. Ja. Så når den freden kom inn, så var det så godt da. Det var en fred som jeg kanskje ikke følte seg var liten. Og det som skjedde veldig sånn, over tid, det var at dere onsdagene når vi hadde korøvelse, og det å sitte og høre på dere andaktene, det ble på en måte høydepunktet i uka. Det var det som virkelig ga meg noe, uten at jeg skjønte hva det var. Hvor tenkte du at den freden kom fra? Jeg skjønte, jeg tenkte ikke så mye over det, jeg bare kjente at her er godt. Her er noe jeg trenger, følte jeg. Ja. Og så kan vi da rusle fram til en mars. Kveld, lørdagskveld i 1989, året etterpå. Da var det vel noen mannekeng-oppvisninger, et eller annet sånt, i tensingsregi i den gamle skolen din. Og etter det, så blir det en kompis med hjem til deg. Hva skjer da? Det ikke så lett å si. Jeg drikker litt. Ja, gjør du det. Drekk og pust. Fordi at det blir så vanskelig å forklare opplevelser. Men de er så djup, og det er så... Det var så livsforvandlet for meg, da. Jeg har opplevd, som sagt... Jeg har opplevd ganske mye frem til da jeg var 16 år. Jeg har spilt fotball, spilt handball, og opplevd mye følelser, vært forelsket, og på en måte opplevd veldig mye sånne ting. Den gamle treneren min er jo bak nede her, setter jeg pris på. Men jeg husker jo på at vi spilte mot Stokka i finalen en gang, og jeg skulle ha et frispark, og jeg traff så det sang oppi vinkelen nede oppi der. Og det, altså, jeg har opplevd mye følelser opp og ned, sånne ting. Men da kom det noe annet inn, altså. Fortell litt, hva var det som skjedde? Hva var det dere gjorde? Altså, det var som sagt en lørdagskveld etter Norske Grand Prix, og vi satt og pratet om ting vi vanligvis ikke pratet om i livet, kanskje. Sånn tunge ting, vanskelige ting. Han har blant annet vært mobba en del. Og jeg har jo vært en av dem som har mobba han. Jeg var flink til det også. Og så har vi tatt fram en bibel av en merkelig grunn. Vi gikk jo i tensing, så det kunne være litt derfor. Og så snakket vi om ting i livet som var djupt, vanskelig, og så slo vi opp i Bibelen, sånn. Og så var det som om, for meg, det kom ut. Det kom ut og snakket til meg. Og så fortalte han om alle gangene han prøvde å ta livet sitt. Når etter vi mobba han. Og så ble det et veldig tydelig budskap til meg om, hvordan vil du leve livet ditt? Vil du fortsette sånn som du gjør, med alt det mørke, tunge, vanskelige som du har med, eller vil du på en måte, for det hadde gått opp for meg faktisk at dere andakta handlet om Gud og Jesus, jeg må si det da, og Gud og Jesus trodde jeg ikke noe på, jeg hadde ikke noen peiling, jeg kunne ikke bli religiøs, alt det, så dere ville ikke ha noe for det, ble sånn da, men samtidig så var det noe som dro meg, og så ble det på en måte samlet i et slags budskap, det endte i hvert fall med det at jeg ba til Gud for første gang helt ærlig fra hjertet mitt. Gud, hvis du finnes, så må du hjelpe meg. Dette får ikke jeg til. Jeg synes det blir... Jeg er såpass mye dumt og får ikke det her. Kan du hjelpe meg? Jesus, kom inn i livet mitt. Jeg har hørt såpass mye om Jesus da, at jeg trodde at det var best av han jeg måtte prøve å be til. Kan du hjelpe meg? Og jeg bruker å fortelle da, kom engelen Gabriel inn i døra, vet du. Jeg gjorde ikke. Men, altså, når jeg våkna dagen etterpå, da var graset grønnere, og fuglene sang finere, og da hadde kommet noe, og det var, jeg må prøve å bare bruke ord på for å forklare det, men det var mer virkelig for meg det som skjedde enn at vi stod, at du står der nå. For det var så djupt, det var så sterkt, at jeg visste noe har skjedd, men jeg visste ikke hva. Jeg skjønte ikke hva det var, men noe nå har skjedd noe. Det gikk noen dager, så begynte folk å spørre meg, kamerater, hva som har skjedd med deg, og jeg visste ikke, jeg måtte være ærlig. Jeg vet ikke. En uke etterpå så var jeg på fest i Bjugnhallen, for jeg prøvde å slutte å drukke, det hadde jeg fått det, jeg prøvde å slutte å bantes, det hadde jeg fått det. For jeg skulle prøve å bli litt kristen i meg selv, men det gikk jo ikke. Jeg måtte ha hjelp, men i hvert fall så plutselig så, etter 14 dager så bantes jeg, tenkte jeg, oi, men jeg har jo ikke bantes på
nå er ikke Bantes på 14, og hva er det for da? Og så kom, var på den festen, det var ikke etterpå, og så kom folk til meg, jeg var sikker på at det var 50 stykker som kom på den festen, hei, og da har de hørt rykter, rykter sprer seg, vet du. Fort og gårlig, positiv og dårlig. Det var ikke for det religiøse, når jeg hette Bolle, da. Og så ga man en klem, hei, ta deg en liten ennå. Og så visste jeg ikke hva jeg skulle si, jeg har vært religiøs, det vet ikke jeg, men det jeg visste, her vil jeg ikke ha mist. Jeg visste ikke hva det var, men det var en komming, en kraft, for å bruke et sånt uttrykk. Det var et nærvær av noe som Herre må ta vare på. Det er noen som bruker uttrykket frelst. Tenker du at du ble frelst? Kanskje i etterpåklokskapens navn, så kan det være et ord som kan takes inn. Men det er et litt kristelig uttrykk. Mm. Men det var kanskje det som skjedde. I hvert fall skjedde noe helt nytt. Hvis du skal bruke det, hva legger du i det? Da ble det, altså det var som om noen slo på lyset. Jeg fikk plutselig se. Og så tenkte jeg falt helt til ro. Før jeg var halv, nå ble jeg hel. Men jeg skjønte ikke hva det var. Men noe har virkelig skjedd, altså. Og så husker jeg på en som kom bort til meg, som jeg var litt forelsket hjemme på første stedet. Ja. Og tenkte at nå kanskje det blir oss, og liksom, nok seg litt sånn til rette. Og så kom hun bort og ga meg en klem. Altså, du bodde ikke bort i religiøs, men jeg kommer skal du ta deg inn. Og da kjente jeg på en måte en, sånn, en slags kamp, da, for å bruke et sånt uttrykk. Men så, for første gang da, på veldig, veldig mange år, så kjente jeg, vet du hva, herre, det har fått en mye viktigere. Jeg vil faktisk ikke drikke, og det er ikke så viktig for meg at vi skal, nå herre vil jeg ha. Så jeg sa nei. Og det var en sånn, oi, hva er det for noe? Og da høres jeg på at vedkommende snudde seg og gikk og snakket med meg på 20 år. Så, og det kan jo skje. Det beste, som han sa. Men, du har fortalt meg, Geir Yngve, at det her nye som da, du hadde oppdaget, det gikk litt sånn opp og ned. Og litt ut på høsten så hadde du en ny sånn stor opplevelse som gjorde, som du sier, at du var 3 måneder i gledesrus. Nå står vi i Ørland kirke. Og du har fortalt meg det at da du var 18 år, så kom du inn her under gudstjenest. Ja. Og så skjedde noe med det. Det var et behov som reiste seg der. Kan du fortelle om det? Ja, den jeg tenker på nå. Ja. Når vi først er i kirka. Jo, det var faktisk en... Jeg satt bort på der. Skal ikke se så mye før jeg blir ferdig ned og snakke med dem. Nei, jeg satt bort på der. Min mor sett nå. Hei, da kikker jeg litt der. Jeg var 18 år, ja. Du har kjent folk nå. Ja. Og så satt jeg der, og så var det vanlig gudstjeneste, eller det var 50-årskonfirmata, så var det mye folk da. Og så plutselig får jeg et inntrykk, for jeg kan ikke kalle det noe annet enn når jeg tenker at Gud kan si noe. Og så fikk jeg, kom det opp noen minner fra sommeren i 1987, det var jo 5 år siden omtrent, der jeg og noen kompiser har vært nede i den daværende grotten som hørte ungdomskoret, Tensing. Og jeg visste jo ikke at det tilhørte av, for det var en mørk kveld, og så var vi, og vi brøyte oss inn da, den sommeren, i mørket der, og så tok vi det som var i kiosken, og for hjem og kikket video av det, det var full fest, vet du, stemning, egentlig. Men det var veldig mye, vi var med på en del sånne ting, så dere var glemt, men plutselig når jeg sitter i kirkebenken, så kommer dere opp igjen. Husker du på når du var nede, og sånn var det. Og så, ja, nå skal du følge, og så føler jeg, jeg har aldri hørt at Gud har sagt som en hørbar stemme, men det oppleves veldig tydelig, ja, for han Bernt da, som var leder for dere, Tensinkore, han sa jo at oppå der og spilt, nå skal du ta de pengene du har. Jeg hadde litt penger, jeg jobbet militæret, jeg stod godt store penger der, og så skal du be om unnskyldning. Du skal bekjenne det du har gjort, og så skal du be en Bernt komme ned, og så skal du be om unnskyldning for det du har gjort. Og fortelle det, og så bare gjøre opp for det. Og det som var litt merkelig da, det var ikke sånn, oi, nei, det kan ikke jeg gjøre. Det var mer sånn, oi, det var artig, det var spennende. Spennende å få lov til, for jeg har jo glemt det, og det var ikke noe der skjemte store. Så jeg gikk opp til presten og lurte på om jeg kunne si noe, og det fikk jeg lov til. Så stilte jeg meg opp, og så sa jeg, Bernt, kan ikke komme ned en liten tur? Jeg må fortelle noe. Og så fortelte jeg det at den sommeren, så var det jeg og noen kompiser som var stjal. Jeg vil gjerne gjøre opp for meg, så betalte jeg det jeg hadde, og hvertfall, for å gjøre opp for det kapitlet der. Hva betydde det for deg? Det var godt, da. Jeg synes det også var spennende. For at de første årene som jeg var kristen, så var det utrolig mye sånne merkelige opplevelser som var så rikt for meg, da. Flaug du? Flaug? Ja. Åh, jeg flaug mye. Jeg flaug veldig mye i begynnelsen. Ja. Jeg må fortelle litt den episoden da, som var før det som gjorde at jeg flaug. For det handlet jo om at jeg kom inn i en slags trueskrise i sommeren, som gjorde at ting ble vanskelig, og jeg skulle begynne på fredelig.
Og jeg tenkte egentlig å gi opp fredelig folkehøyskole. Ja, jeg tenkte egentlig å gi opp det med Gud og kristendom. Ikke fordi jeg ikke trodde på det, men fordi jeg følte ikke jeg klarte å være en kristen da. Bra nok. Mm. Jeg bruker sånne uttrykk. Så når ødelandsdagen skulle komme da, ut i august, så tenkte jeg, nå skal vi drikke oss full igjen og feire på. Selv om jeg visste at det var sant, og sånn, så fikk ikke jeg det til. Så kommer det da et bryllup til søskenbarnet mitt, den, i slutten på juli, tror jeg. Så kommer det en kar fra Nordant, som er slekt, ikke slekt, men sånn i familie. Og så hadde vi sett han vært kristen da, for et halvår siden. Og så tar han kontakt med meg, så begynner vi å snakke litt sammen, og så er det jo stemning. Jeg forteller ikke han at jeg egentlig tenker å gi opp, og så sier jeg at dette får ikke til. Så ferer vi hjem altså, til tanta mi, og så får jeg en del sånn, kassetter om, som handler om livet med Gud og Jesus og sånn. Og så spør de om jeg får lov til å be for meg. Mm. Og så tenker jeg, be, for det er ikke bare presten som ber. Det var litt sånn da, sånn tenkte jeg litt da. Og så, ja, ja, jeg kan gjøre det. Og så la han hånda på meg, så han måtte bare at jeg måtte bli fylt med en hellig ånd, og få liksom, oppleve sånne ting. Da døpte en hellig ånd han brukte. Og jeg syntes det var ekkert, så jeg begynte å fly litt, og litt sånn ekkert, jeg var hjemme alene i huset. En raring der jeg tippet en gitt. Skikkelig raring. Og så kom søndagen, og så lunsjen skulle begynne i onsdagen, og da tenkte jeg å begynne å drikke og sånn. Men så satt jeg på noen talekassetter, og så begynte jeg å romstere inni meg. Og det, jeg tror det måtte være søndagsvann i mandagen, så hva det var også gjennom en slags talekassett der de forkynte om Jesus og sånn, så kom, da opplevde jeg at himmelen kom ned til meg. Mm. Og jeg har heller ikke noe ord for å forklare det, men da ble jeg så fylt av en sånn kjærlighet, en sånn grense. Før hadde jeg fred og på en måte den der, men da kom det som at det ble fylt en sånn kjærlighet på meg, at jeg bare kjente halleluja, Jesus leve. Ja. Det var det som kom inn i meg. Og det gjorde jeg da tok av. Og det og tankene om å gi opp på dere med drikkinga var som blåst vekk. Mm. Og du snakker om rus, og jeg snakker om folk som har ruset på heroin og sånne ting. Her er det sterkeste jeg har opplevd. Mm. Det var så sterkt. Mm. Og i stand for å feire og drikke på landsdagen, så vi kjørte traktor med henger og fulgte folk oppi. De drakk ut det, mens jeg kjørte halleluja. Så sto jeg i den karusellen som heter rock'n'roll, som gikk sånn rundt og ropte ut halleluja, Jesus leve. Og så kom folk bort til meg, hadde du sluttet å drukke da? Oh, jo. Jo, men det er Jesus, halleluja. Og, så det ble litt sånn. Jeg skjønner at folk synes det var litt snedig. Vi snakket om deg og kor. Nå skal vi få opp Ørland Gospelkor. Bare begynne å stille opp mens vi prater litt videre her, for det er jo koret som du er med i dag. Hva betyr sangen for deg? Jeg synes det er utrolig artig å synge. Nå er jeg ikke noen sånn, talentsanger som solist og sånn, men sang gir utrolig mye glede. Og jeg er veldig glad for at jeg får være med sammen med den fine gjengen her, og opplevde utrolig mye fint. Og det var jo koret som var med og sang meg inn i en helt sånn sammenheng. Nå skal dere synge sangen fra DDE, som heter Ville Føgla Flyg. Er det det vi har hørt om nå, en vild føgler som flyg? Jeg flagg litt, flaksa litt der, ja. Flaksa litt. Det begynner seg hvertfall. Vær så god, Geringve, still deg opp i rekka i lag med resten av Ørland Gospelkor. Og så er det altså sånn at vi skal få høre Ville Føgla Flyg, som er av DDE. Ørland Gospelkor, de øver her i kirka hver eneste vekka, så de er virkelig på hjemmebane. Det er Grete Eid Johansen som er dirigent, til Anders Marøy som spiller piano, og solisten er Astrid Klara Fagerstrøm Mjøen. Det ble rett. Ja. Vær så god, Ørland Gospelkor. Med utstrekte armer i fortvilelse og trass, fram om en tengs og den himmelske fredsplass, sto en enslig mann mens verden så hva et lite og modig menneske kan våge. For en vilje, en tanke om å være fri, kan være sterkere enn stå. Som står opp mot ufrihet og tvang. Ingenting kommer selv, du må i helt og alt. Svette og tårer smaker både veis og salt. Når du ønsker deg regnbuen, må du tåle regnbuen.
fugler drømmer, mens ville fugler flyr. Tanken den fri og kan ikke settes i bur. Med Sør-Afrikas stemme vart gjemt bak en mur. Han var de undertrektes trøst og en fengselsmur. Hemma i hans røst, for blomsten strekker seg igjen og på ny. Selv om sola har gjemt seg bak ei sky, vi har hørt den før og vil få høre den gang på gang. Den ene som står opp mot ufri. Ingenting kommer av seg selv. Du må gi helt og alt. Svette og tårer smaker både beist og salt. Når du ønsker deg regnbuen, må du tåle regnværs bygg. Tamme føgler drømmer, mens ville føgler flyr. Tamme føgler drømmer, mens ville føgler flyr. På et solsvitt berg kom flere tusen før å høre livet som evig, selv om mennesket dør. Det var ved elva Jordan spredt og vann. Han sa, du kan ikke gi meg knytta han. Ikke vær redd for mørk, ikke vær alene og frys. For jeg tenkte for deg et evig lys. Vi hørte han da, og vi vil høre han gang på gang. Den ene som står opp mot ufrihet og tvang. Ingenting kommer av seg selv. Vi må gi helt og alt. Svette og tårer smaker både beis og salt. Når du ønsker deg regnbuen, må du tåle regnværs by. Tamme føgler drømmer, mens ville føgler flyr. Tamme føgler drømmer, mens ville føgler flyr. Tusen takk. Tusen takk til Ørland Gospelkor. Utrolig flott å høre dere. Og er altså en viktig del av livet til vår hovedgjest i dag. Da. Og hverdagen til deg, Geir Yngve. Du har sett på Hovde Hønseri om dagene. Hvor viktig er det for deg å komme deg på korøvelse? Utrolig artig å få lov til å være med. Og så er det en så fin gjeng. Da. Det er jo et ungdomskor som dere ser. Ja. Det er bra. Du fortalte jo det at du var ute og fløg. Dette var en periode der du virkelig opplevde at trua på Gud var sterk, at du var fylt av det du kalte den hellige ånd, og at du har fortalt meg det at du fortalte oss alle at du sto på hengeren og ropte halleluja, og du hadde Jesusfane i 17. mai-toget, og du var i Skaun, fredelig folkeskole, og jobba i kirka, og var rundt og var på møter, og fikk med deg veldig mye, og du for til Nord-Norge, og var i militæret, og du har fortalt meg at du opplevde at Gud på en måte fortalte deg hvor du skulle være hen, og hvilken retning du skulle gå. Og så kommer du tilbake til Ørlandet, hjem igjen. Og så knytter du en kontakt her, som etter hvert blir et møte med et annerledes og radikalt trosuttrykk. Hva var det som skjedde?
Det var et godt spørsmål, ja. Mm. Det er gode spørsmål. Ja. Skal jeg være journalist? Jeg har bud med. Nei, det var en 3-4 år som var, det var utrolig mye bra. Mm. Det var så mye rike ting og så mye flotte ting. Og så var som sagt, som du sa, ferdig militæret og kom hjem igjen. Og var kanskje ikke så aktiv med i alle sammenhenger, men så kom vi i en... Vi kom, som du sa, borti noe, en del av kristendommen som var veldig radikal. Mm. Og jeg trodde først at det var ikke så farlig, for at jeg var ikke sånn, uansett. Og jeg har opplevd min Gud, og den Gud var ikke sånn. Kan du fortelle litt, hva var det som lå i det at den var radikal? Det var det at det ble veldig mye som ble synd, da. Mm. Jeg har aldri egentlig tenkt over at ting skulle være synd. Mm. Jeg var bare opplevd at Gud var glad i meg, og så og tillit for alt jeg har gjort, og han har tatt av meg byrden, og jeg skulle til himmelen, tenkte jeg også. Det var altså bare bra. Mm. Og så hadde jeg bare rike ting med folk, opplevd veldig mye fint, og så begynte jeg kristendommen å på en måte ta til meg en del av dere. Mm. Rett og slett, dere var synd, og gjør du sånn? Og så tenkte jeg, jeg kan jo slutte med det, men jeg tror ikke at Gud bryr seg om det. I begynnelsen tenkte jeg, men det er greit, for jeg kan gjøre det for din del. Jeg kan være snill, vet du, jeg er snill. Uten jeg er snill, jeg. Så jeg da på en måte ble det, og så måtte jeg slutte med det, og så ble det jo det feil. Og så ble det feil, og så ble det veldig mye som ble feil, da. Gi oss noen eksempler på det. Hva var det som var feil? Det var veldig mye rart. Mm. Det var så mye rart at det er rart å snakke om det. Ja, men det begynte fordi at jeg kanskje ikke var bra nok, da. Fordi at jeg ba kanskje ikke nok. Jeg brukte aldri å be noe mye, jeg snakket med Gud. Mm. Det var min måte å radere på, så følte jeg han faktisk pratet til meg, og ledet meg og sånn, men det var jo, jeg måtte be mer, og jeg måtte lese mer i Bibelen, og hadde du lest dere? Og, nei, det har jeg kanskje ikke lest. Så ble det veldig mye sånne ting, da. Mm. Og så ble det til det at jeg fikk et annet gudsbilde, føler jeg. Mm. Fra å være en Gud som var glad i meg, som elsket meg, og som har tillit meg, og som hadde bare gode ting, så var det en Gud som ble streng. Mm. Du har fortalt meg det at dere på et tidspunkt tok ned bildene fra... Det var veggen. Veldig, og det gjorde vi ikke fordi vi mente det var feil, men fordi at noen annen mente det var feil, derfor måtte jo vi ta hensyn til det. Så bildene på veggen kunne være synd? De måtte være feil, også buksa du ikke kunne være feil over, du. Og håret, hvorfor er du sånn? Derfor så ble det sånn, da. Og kjæresten din, Anja, kunne ikke kjøre bilen? Det kom jo aldri så langt heldigvis, men det var ganske mye som krevdes etter hvert i det. Mm. Og jeg kjenner jo igjen i ettertid, så kan jeg se tilbake at sånn er jo dessverre veldig mye av religion. Mm. Den sier slutt med det, og så blir det sånn krav da. Mm. Og så skal du prøve å strekke deg etter en Gud som kanskje ikke godtar deg uansett. Mm. Og det var det som kom inn da. Mm. Til slutt så var det faktisk det at det forandret gudsbildet mitt. Og da begynte jeg å streve. Mm. Om å gjøre Gud fornøyd og gjøre ting av frykt. Ikke fordi jeg var glad, fordi jeg var glad i folk her. Det var frykt og øyne hvis Gud kanskje plutselig sånn. Mm. Nå må du passe forsiktig lille fot hvor du går, sang de mest før i tida. Du har fortalt meg at noen av omgivelsene dine var bekymret, oppriktig bekymret for deg. Ja, de var det, og heldigvis var det noen som tok litt affære, det må jeg få lov til å si. Jeg har hørt noen fra Bergen som lurte på om dere har blitt med i smittsvenner. Det var noen spørsmål om det, og så var det en svigerfar som jogget noen fra gården, og det ble faktisk sånn da. Og det som skjedde da var jo at vi på en måte, vi ble isolert da, fra veldig mange. Mm. Og det er jeg både glad for, fordi at jeg føler at vi, fordi at alt vi har inni oss, det kommuniserer vi ut, sant? Ja, det var ikke noe bra inni her lenger da. Og derfor tror jeg vi kanskje har gjort mye dumt om mot dem. Mm. Pluss at jeg ble faktisk litt bekymret for hva folk sa. Det var jeg jo helt fri fra, sant? Ja, i mange år, og tenkte ikke på det. Oi, tenker han på meg nå, tenker jeg, det ble fryktelig trångt, for å bruke et sånt uttrykk. Mm. Mett oppi alt det her, vi snakket om Anja, som da var kjæresten din, som du hadde treffet i Ørland Tensing, som sitter i salen nå, som er med i koret, og som er på en måte en veldig sånn tett del av hverdagen din. Drømmedama. Drømmedama. Hei. Ja. Nå har du på tape, Anja. men dere gifta dere, mett oppi alt det her. Ja. Hvordan var det? Det var en sånn, jeg skal ikke snakke med andre enn meg selv, men jeg hadde greit. Hva var det for deg? Ja, jeg hadde ganske greit, men det var en dårlig dag. Mm. Det var en fantastisk dårlig dag, fordi at da møttes på en måte to av dere verdenene på en måte som ikke gjort før. Og det ble fryktelig komplisert, vanskelig, og jeg ser ikke tilbake med glede på den bryllupsdagen vi hadde. Derfor så hadde vi faktisk en fest etterpå, 5 år etterpå, for å ta opp dere. Mm. Fordi at det ble så mye pass på det, og du måtte gjøre så mye, det måtte være så rett da. Mm. Det var ikke bare, hei, slekk igjen. Mm. Det var veldig, og det var veldig tungt, det var veldig vanskelig. Jeg grudde meg veldig til å prate om det her nå. Mm.
Fordi jeg har jo tenkt mye på det, snakket med mange om det, men det er en del av livet mitt som jeg veldig gjerne skulle være foruten. Hvor lang tid brukte du på å bearbeide alt det her? Fordi at jeg følte at det var så dumt gjort, så hadde jeg hanget med meg egentlig etterpå. Helt til nå nesten. Fordi at jeg skjemmes over at hvordan klarte jeg å rote meg bort i det? Men det som var så bra. Mm. Var det en slags hjernevasking? Det var absolutt en slags hjernevasking. Mm. Som vi måtte faktisk vaskes rein og vaskes han gjort tilbake. Ja. Ja, hvordan var den prosessen? Hvordan kom du deg ut av det her? Det var jo som sagt først, det var en kort prosess og en veldig lang en. Mm. Den korte en handler om at jeg ville finne ut selv, jeg måtte på en måte slutte å høre på folk, og finne ut selv hva sa egentlig Bibelen. Mm. Så da holdt jeg på en par år der jeg studerte ganske nøye. Jeg er jo en skarp hjerne, som dere ser, jeg er en skarp mann. Men jeg måtte greve litt i gresk, litt i dybden da, for å tenke, hva det jeg opplevde, var det bare tull, hva var sant oppi her da? Jeg måtte på en måte finne ut av meg selv, og da hadde jeg jo kort fortalt noen klare, tydelige ting som la seg til rette etter hvert som la ting på plass da, men det tok tid å bli helbredet for sårene, frykta for å gjøre feil igjen. Mm. Den lå der ganske lenge, selv om jeg var ganske fort tilbake på banen, for å bruke et sånt uttrykk. Ja. Så, men det skjedde mye rundt deg, Ringve, du har fortalt meg det at dere startet en menighet som datt sammen. Vi ble spurt om å bli med i en menighet som var startet, for å bruke et sånt uttrykk, og det var veldig mye bra som skjedde, positivt. Og så kom det opp, nå kan jeg fortelle veldig kort om det også, men veldig kort. Mm. Det var det at min kone gjennom så mange år, som sagt, hun opplevde at det kom opp noen bilder fra barndommen som handlet om overgrep. Mm. Og det ble vanskelig selvfølgelig for oss å forholde oss til. Det ble vanskelig for hun først og fremst, men også for veldig mye nære relasjoner. Og for oss som skulle begynne med en ny menighet, så var vi liksom, vi måtte rett og slett slå ned noen påler og tenke at nå er det faktisk viktigere ting enn menighet. Nå er det vi som er viktig, situasjonen der er viktig. Og det var det, skjønte ikke folk, og det skjønner jeg godt. Mm. Men vi måtte slå ned noen påler. Og da for mange fra den menigheten som var litt oppadgående. Det var litt flere ting som skjedde, men det var en av tingene som gjorde det vanskelig. Da. Mm. Og da følte jeg at det mislyktes totalt, for jeg skulle jo virkelig, for jeg er glad i folk på Ørland, og nå skal vi liksom samarbeide med alle og gjøre mye bra, og så ble det en sånn smekk på pung. Men det var veldig, det var et ganske hardt trykk for å bruke et sånt uttrykk, og jeg husker på at det var en sånn ledersamling i Midt-Norge i den sammenhengen, og jeg er jo litt morsom, som dere sikkert har lagt merke til. Nei, men da presenterte jeg meg som leder for Norges hurtig synkende menighet. Og det er jo noe å være stolt av. Ja. Nå har jeg på CV-en deg, Ringve. Det du forteller om nå er jo noe helt annet enn bare for noen minutter jeg fortalte om det, da var du ute og flaksa, og alt var på stell, og det var, du ropte halleluja over hele Ørlandet, og så opplevde du noen sånne tøffe slag. Hva gjorde alt her med trua di? Jeg mener jo selv at jeg var veldig raus før i begynnelsen, men jeg ble rauser for å bruke et sånt uttrykk. Jeg fikk en sånn, det var mye skatter i det mørke der for å bruke et sånt uttrykk. Og det tror jeg det er etter hvert mørke vi opplever som mennesker, så er det mye skatter. Og erfaringene jeg tar med meg, de har gjort ting med meg som gjør at jeg, hvertfall, jeg har aldri vært noe hardt på dømming, og brydde meg om hva folk har liksom, passet på andre folk. Jeg har mer enn gjort med å passe på meg selv. Kjære folk, det er ikke bare det. Men så der tror jeg har vært litt reus hele tiden, men jeg har kanskje vært enda reusere om da, på en måte, i forhold til møte med mennesker, og deres historie og hvorfor ting. Altså, det er alltid det grunnen til at ting blir sånn. Og det er grunnen når jeg står og skal fortelle noen historier her, det er grunnen til at folk tror, og det er grunnen til at folk ikke tror. Mm. Det oppleves av erfaringen, det er grunnen til at ting blir sånn. Og jeg har min historie, og de andre som sitter her eller hører på, de har sin. Og det er som regel, det henger sammen litt der i dag. Men du tror likevel. Hva var grunnen til det? Jo, og det skal jeg fortelle deg hva jeg skal begynne på. Midt i dere så var det en opplevelse jeg hadde av et spesielt bibelvers. Ja, det handler om historien om den fortapte sønnen. For det handler om Guds bilde her. De fleste har hørt om den fortapte sønnen som på en måte roter vekk livet sitt. Og så
eten sammen med grisene, og så tror han at han skal kanskje få lov til å komme tilbake som tjener, da. Men sønnen er jo uaktuelt, for han har kastet bort hele livet sitt. Mm. Og så er han på vei hjemover og tenker at han skal få lov til å være tjener. Og så står det at faren står og speider etter han, og så ser han mens han langt bort. Og sønnen, han går jo, med, han skjemmes jo for det han har gjort, og det gjorde jo jeg også, for det jeg har gjort. Og så står det at faren sprenger han i møte. Mm. Og det er greit, og det har jeg på en måte skjønt før, men det som jeg tror veldig mange og jeg med tenker, det er at for her er jo Jesus som forteller et bilde på hvem Gud er. Mm. Så han kan prøve å formidle til oss, hvem er Gud? Hvordan skal jeg se på Gud? Og så tenker jeg at når faren ser sønnen en 2-3 meter unna, så ser han jo at han reiste jo hjemmefra med fine klær. Han reiste hjemmefra med mye peng. Nå, når han bare en par meter unna, så ser faren at han gjør, han har rotet til ting. Her, og kanskje kjenner en grislukte allerede, og klærne som fyller åt. Og så tenker vi det, at han sønn da, at faren sier, du, kan du ikke færre å vaske deg litt og ha på henne og finne klær, så skal vi prates. Men så står det ikke. Det er det som ble så sterkt for meg, det står at faren falt sønn om halsen, og kysset han, midt i skiten, midt i skammen, midt i det han ikke fikk til, midt i det at han har rotet vekk livet sitt, så ble han tatt imot. Sånn. Og så ble han kysset. Og det ble en sånn, ja, sånn var det min Gud. Det var det jeg møtte som 16-åring. Sånn er Gud. Sånn er den Gud Jesus kom og fortelle oss om. Sånn er den Gud som Bibelen forkynner om det. Sånn er. Og da kunne jeg på en måte få lov til å slippe han til igjen i livet mitt. Og det var jo det beste jeg opplevde, og det sterkeste jeg opplevde i mitt liv. Så jeg ville jo ha dere hvis det fantes. Og så opplevde jeg, jeg kan ikke få lov til å tro på det fortsatt. Og da begynte jo helbredelsesprosessen da. Jeg er jo den sønnen, den gutten som har rotet meg kvalt, og det gjør jeg igjen og igjen. Og så opplever jeg at pappaen min kommer imot meg og kysser meg da. Pappa og Gud forbruker sånn trygg. Og det er så dyrebart. Takk for at du deler, Geir Yngve, både av opptura og nedtura. I 2011 så tok du over på Hovde gård. Hovde hønseri, ble hønsebonde på heltid. Det er du fremdeles. Hvordan trives du med det livet? Jeg har drømmejobben, vet du. Har du? Jeg har drømmejobben. Jeg må få lov til å si det. Hvis noen andre mener jeg har det, så er det fint. Men vi hadde en sånn leik, skal du si, spørreleik hjemme en kveld sammen med noen kompiser. Om hva ville du gjort hvis du hadde fått hvert alternativ og fått drømmejobben og sånne ting. Og tenkt deg godt om, og du kan bli akkurat hva du vil og sånne ting. Og jeg kom ikke på noen annen. Så jeg trives utrolig godt der jeg går sammen med tippetippene. Altså. Ja, for hver dag så går du ut i fjeset, plukker egg, putter dem i kartonger, leverer. Og jeg har også lagt merke til det at du er ganske ivrig på å gi bort egg. Du gir bort egg til Ørland Blues, du gir bort egg til Handballcup, var det nå? Du har gitt bort egg til menigheten her. Jeg selv opplevde å komme hjem til deg og komme tilbake med noen eggkartonger. Hva betyr det for deg å gi? Det betyr veldig mye. Det vet ingenting. Du kan miste alt i livet utenom det du gir. Det var godt sagt, sier jeg til. Du kan miste alt i livet faktisk utenom det du gir. Og det å få lov til å gi, det er jo en glede da. En velsignelse, bruker jeg å si. Og, ja, kan ikke si. Det gir meg mye. Det, jeg synes det er fantastisk å få lov til å gi. Jeg bruker det her for å kom inn på det som er den gaven som du kanskje har blitt mest kjent for da, Fosengaven. Hver eneste år så leder du sammen med kona di, Anja, sammen med avisa Fosna-folket, sammen med ulike folk på Fosen, det her årlige innsamlingsaksjon. Det startet i 2013. Hva var det som skjedde? Jeg har mye opplevelser, men de må tåle det da. Mm. Du som spør. Ja. Du har tatt over bedriften og, ja. Og sånn, ja. Så skulle vi jo på ferie den sommeren. Jeg har jo alltid gitt før også. Men så skulle vi jo på ferie, og da var det veldig mye stress i forkant. Veldig travelt. Og så for kona og minstemann litt tidligere nedover på ferien, og så skulle jeg ha med meg et par til guttene og noen kompiser, og jeg skulle jo være med og pakke der, jeg skulle ha pause fra ferien, og det var fryktelig mye på hodet. Så jeg måtte ha en pause en kveld før jeg skulle ferie. Og så ble jeg sett an og så på YouTube, på internettet, og kom over Dina-stiftelsen har jeg hørt om før, og hatt kontakt med dem sånn sett, men da kom over en video til Lisa Børud, der hun har hørt om Dina-stiftelsen, og hun var da 13 år. For Dina-stiftelsen, det er en misjons...
Det er en hjelpeorganisasjon. Ja. Det er en hjelpeorganisasjon som hjelper voldtatte veiter i Kongo, som er drevet av Rune Edvardsen. Og hun Lisa Børud, da, hun har da vært nede i Kongo og sett på dere arbeidet, og hun har sagt til pappaen sin, jeg må prøve å hjelpe dem, vet han. Og så har hun laget en musikkvideo, og det var den musikkvideoen jeg da satt og kikket på den der kvelden. Og da ble det en sånn, da opplevde jeg bare, for å bruke et sånt uttrykk, at hjertet mitt ble knust. Jeg bare ble sett an å se på, og så begynte jeg å skrike, og så kikket jeg igjen og igjen og greien og greien, og så kom det opp et rop i meg at hvis en 13-åring kan gjøre noe for å få til en bedre verden, så må sannelig meg, som, og da var jeg over 30 da også, så må sannelig meg få prøve å gjøre noen ting, altså. Det var litt sånn, for nå holder jeg på så mye med egg og høne og alt det der, og det er jo greit, for jeg triver seg med, men jeg må kunne gjøre noe annet. Så jeg ga en stor sum der og da. Mer enn jeg egentlig skulle gjort, skulle jeg si, for jeg skulle i hvert fall uten å spørre kona. Men jeg ville at det skulle kjennes, for dette er viktig for meg. Og så ga jeg, og så gikk det dagene og ukene egentlig. Men så jobbet dere i meg. Jeg må egentlig kunne prøve å gjøre noen ting. Mer enn bare høne og egg. Og så litt smuggereklame, egg, hovedønseri. Nei, ja. Men Så tenkte jeg litt mer på dere, og så skrev jeg jo da i lokalavisa, jeg hadde en egen spalte som heter Målrettet liv. Skal vi komme tilbake til? Det skal du komme tilbake til, det er du rett i. Og da, da er det kontroll, jeg må følge med, vet du. Han skriver så smått, og det er vanskelig å skje. Spurte jeg da daværende redaktør, Sjalk Ledang, om jeg kunne skrive litt om dynasittelsen og den opplevelse jeg hadde med, liksom, med ungene og sånn, og sette et kontonummer i rommet under, for det begynte å nærme seg jul, om kanskje flere på Fosen var villige til å være med og støtte litt rann, ja, det gjør arbeidet, for jeg synes det var så bra da. Og så sa han, jeg må bare skrive, sånn, og så skrev jeg med kontonummeret mitt under da. Det har ikke gått an i dag sikkert, har det satt inn igjen. Men da kom det jo ingen penger på kontoen. Og så 20-30 tusen, og det var jo alt er jo bedre enn ingenting selvfølgelig, og det var jo bra. Og en dag jeg sjekket kontoen, og så sto det en anonym gave på 100 000. Og da fikk jeg sånn, ok, hva er det? Jeg måtte ringe banken og tenkte det måtte være noe feil, men det var det ikke. Da gikk jeg opp til en Sjalg og sa, se her, oi! Og så laget han en liten sak på det avisa, og så ble det jo 140 000 faktisk da til dynastiftelsen det året. Og det var egentlig starten på det som i dag kalles Fosengaven. Kort fortert. Veldig kort fortert. Hvordan har det virket og stått i det? Etter hvert så har det blitt et engasjement som har på en måte vært forankret lokalt da, på hele Fosen. Ja. Hvordan har du kjent på det? Det har vært en fantastisk opplevelse, og det har kostet utrolig mye. For det folk ikke skjønner og tror, at det er mye å si, at jeg er jo ikke noe glad i å stå foran folk sånn. Det er flere av. Det er flere av dem da. Ja. Nei, ikke. Hør hva man kan høre. I det hele tatt. Jeg liker ikke oppmerksomhet. Jeg synes det er trasig å stå foran folk. Jeg synes det er trasig å få oppmerksomhet. Og en som sa til meg, han er bare ute etter pengene dine. Så han var en som gikk utenfor. Så tenkte jeg, det er greit at du mener det, men også jeg har en helt annen agenda med det her. Jeg har ikke hatt noe behov for å stått såpass mye fram hvis ikke det har vært en sak som har vært viktig for meg. Men jeg var villig til å betale inn prisen og fronte denne saken, for jeg ville prøve å være med og skape en bedre verden for noen. Dere har samlet inn til, som du sa, Dina-stiftelsen. Dere har samlet inn til arbeid for nye brønner, for vatten, og hatt ulike formål på de ulike årene. Hvor mye tror du vi snakker om som er samlet inn i løpet av de årene med Fosengaven? Har du reknet på det? Ja, jeg har nesten det, men jeg vil ikke fortelle det, fordi at Fosengaven handler så litt om penger. Mm. Det handler om engasjement, det handler om tro på det nøtte, det handler om at, at neste generasjon skal få tro på det nøtte, det handler om at de som hører, leser, ser på, kan få tro på det nøtte, for jeg opplever at, at et menneske, som min sang i sangen, hvis et menneske bestemmer seg, så kan det være med å skape forandre verden. Mens vi tar det i andre enden da, hvilke type tilbakemeldinger har du fått fra de plassene som pengene har gått til? Det er jo det som jeg synes er så fint med Fosengaven, det at vi samler ikke inn penger til oss selv, vi finner noen som skal ta imot pengene, og så løfter vi frem dem. Så det handler ikke om oss. Og da har vi fått veldig sterke tilbakemeldinger fra folk som for det å stå i et hjelpearbeid, det er utrolig tungt. Det er utrolig, fordi at du får nyheter, og så går det 2 minutter, så er det nederst i søppeldunken, og så glemmer folk det. Så det er, og det vet
jeg litt om nå, etter 10-12 år med postengave. Og jeg har møtt en del av dem som driver med det, og jeg vet hva det koster å stå i det. Så hovedoppgaven vår er egentlig å heie på dem, og løfte dem opp. Og det føler jeg at vi har fått det på veldig mange måter. Man kan fortelle en veldig kort historie der. Vi er første som skulle komme på over hit. Da må jeg begynne litt tilbake, for at det har jeg rett til. Kom igjen. Takk. Fordi at noe som skjedde når vi bestemte oss for Fosengaven, det var det at vi var rundt omkring med Tuppeline, smugreklame, for det var gitt. Nei, men kona skrev... Det er bare for å si det, altså alle vet det. Det er noen bøker som din kone Anja skriver, som du nå reklamerer for. Det betaler seg sikkert, det. Takk. Men tilbake til historien. Tilbake til historien. Det var godt med en pause, en drikkepause. Ja. Vi var rundt på noen skoler og fortalte om bøkene, og hvordan Anja måtte skrive bøkene. Og da fikk vi tilbakemelding fra unger og lærere og foreldre som sa at ungene bli forfattere, for de har møtt en forfatter. Mm. Og det var da det slo meg den geniale ideen at hvis vi får opp over dem som har vært nede i verden og grunnet et hjelpearbeid, for så får de opp til Fosen, og så får ungene møte dem. Hva vil da skje i de små 10, 11, 12, 13, 14 årige hjertene? Vil de også begynne å tenke når de møter noen som har forandret verden? Oi, kanskje jeg også kan forandre verden? Kanskje jeg også kan bidra? Kanskje jeg også kan være med? Mm. Og så er det jo sånn at vi er jo skapt for det her, eier laget, for det er alt etter som eier, at det er smalje, at det er vårt sånn, det får vi ta opp senere. Lederen for Norsk Psykologforening ble intervjuet i VG-en for en del år tilbake, og da ble han spurt om hvordan kan vi få ungene våre til å bli lykkelig. Mm. Og da svarte han følgende, da må du lære dem gleden ved å gi. Det trenger unga å lære seg. Gleden ved å gi. Vi trenger å løfte blikket vekk fra oss selv, over på noen som kanskje har det vær enn oss, og så må vi være med og bidra og gi der. Og da kan vi faktisk få lykkelige unga. Og det gjelder kanskje voksne og sånn. Mm. For øvrig, så det er muligheter for å gi. Og Fosengaven kommer snart igjen. De her årene med Fosengaven, Geir Yngve, de her årene med møtene med unga og med lokalbefolkning som har gitt på ulikt vis. Du har jo vært på kjøpesenter og selvt klemmer, for eksempel. Og de møtene med folk som driver arbeid. Du nevnte Rune Edvardsen, for eksempel. Han har vært her på Ørlandet og vært med på Fosengaven. Og møtene med dem som er i Kongo og Uganda og de plassene som Fosengaven har bidratt til. Hva har alt det gjort for trua di? Vi har et ansvar, uansett om vi tror ikke, ja. Men jeg. Trua har vært med og satt i et perspektiv, et stort perspektiv. Si litt om det. Jeg håper egentlig at legen min skal være her nå, det er den ikke heldigvis, for da kan jeg ha vært lagt inn i pressen. Kanskje jeg ikke vet. Nei, og så har jeg delt noen opplevelser rundt det når jeg var ung. Ung, for å bruke sånn trykk. Jeg var på 80-tallet, så jeg unga på TV-en som ikke hadde mat og vatten, og da husker jeg på at det slo meg en tanke. Jeg kunne ha fått vært med å bygge og hjelpe meg med vatten. Mm. Nå har vi gjennom Fosengaven vært med, og mange her har vært med å bidra til over 120 brønner. Mm. Og så hadde jeg en opplevelse som jeg bare vil dele, som også på en måte gjør at for at ting henger sammen. Da. Jeg sto i dusjen, håper ingen får rare bilder av det. Sorry. Men det er jo sant, ja. Og så hadde jeg en opplevelse som på en måte jeg hverken hadde før i skia. For plutselig, da var jeg, det var jo faktisk det vanskelige årene her, når det ting var vanskelig. Så fikk jeg plutselig se en film, jeg var noe åpen, så fikk jeg se hele livet mitt foran på en film. Fikk jeg se barndommen min. Og så så jeg hvor jeg var akkurat der. Så fikk jeg se i fremtiden. Og det som var veldig merkelig, det var før jeg og Anja var sammen. Det var at Anja var der i fremtiden. Jeg var i Afrika. Og derfor så er jeg på en måte, jeg skjønte ikke det, på en måte hva jeg er her for noe, men jeg opplevde jo at nærværet av noe, da. At det er en plan her, det er noen som her trekker trådene. Og vi var i Afrika første gang i fjor. Det blir litt sterkt for meg alt det her. Fordi at jeg tror jo det finnes en plan. Jeg tror jo det finnes noen som trekker inn og tråder. Og at jeg faktisk ikke bare smal og kom hit. Men det er noen som er glad i meg og som bryr seg. Så derfor så hadde det vært veldig styrkende for troen min. Og det er jo sånn at
Jeg er så privilegert at jeg får lov til å stå her sammen med deg. Jeg er så privilegert at jeg får holde på med dere. Hvis ikke jeg hadde trua, så tror jeg vært en veldig stille beskjed. Jeg har aldri gifta meg, for eksempel, uten trua. Det må jeg få lov til å si. Jeg har aldri kommet til å gifta meg uten trua. Det handler om det at jeg kjente mine egne svake sider og skitsiden min så godt. Allerede som 16 år, jeg har sett så mye dritt i meg selv, ordentlig uttrykket, at jeg tenkte jeg skulle aldri til å gifte meg, for at jeg kom aldri til å bli trufast. Og det bør det være hvis gifte jeg. Jeg var jo ikke den typen. Og veldig mange andre ting. Så det at trua har gitt meg alt. Trua har gitt meg kona mi, trua har gitt meg ungene mine, trua har gitt meg posengaven, trua har gitt meg alt. Det står her. Det nytter ikke å ta det fra hverandre. Fordi at det gir meg en trygghet, det gir meg en styrke, det gir meg en, ikke minst glede. En frimodighet, en, for jeg er egentlig fortsatt en stille, beskjedne gutten da. Jeg er det, vet du. Tror ikke dere, men jeg er det, vet du. Langt der inne. Men hadde den stille, beskjedne gutten trodd at den skulle synge solo direkte TV-overført fra Ørland kirke? Nei. Nei, men det skal du få lov til å gjøre nå. Nei. Fordi at, ja, ikke prøv det. Det står ikke i programmet. Ikke manus. Neida, men nå skal jeg gi deg den utfordringen, for du har jo, jeg vet jo at du har hatt en sang som du har brukt flere ganger når du har snakket om tru. Og, det her, og den heter noe annet. Er det noe annet du har opplevd? Ja. Mm. Kan jeg si noe om det først? Ja, du kan prøve. Jeg kan prøve. Ja. Det er en sang som har skrevet en Hans Inge Fagervik, en kar som jeg har vært utrolig glad i starten av min liv som en troende. Det virket som en sang på trøndersk. Jeg trodde han var trønder, han er jo nordlending. Og da hørte jeg, det var bare Bjørn Eidsvåg og Sigvard Dagsland, og de skarret på ærene, og sånn, plutselig kom han singe med et rock og trøndersk, og de sangene traff meg rett i hjertet, altså. Jeg ble så glad i han singe, og fikk jo oppleve å være med sammen med han singe, og arrange konserter, sånn at jeg ble litt kjent med han. Og det er jo en fantastisk fin mann, som skrev så mye bra. Så det var en, og en ting som ikke har gått av han uten det her, skjønt, altså, og det var så mye fint. Jeg fikk opp det som jeg håpet det som er fint og møtt så mye fine folk, at det er gode Gud. Nå står det en mikrofon rett bak der. Nå skal du få gå over til den, så skal vi få høre, enten du har budd eller ikke, på noe annet. Man drekker seg til motes, som man sa. Kan høres ut som noe helt annet her i sammenheng. Vi bare kjører på. Det er sangen om mitt liv. Det er noen som tror at livet bare fest og kjør, og at uten alt det der blir livet kjipt, men hør. Jeg prøvde og det der en stund, men jeg fant snart ut. Det var stort sett bare tomhet ifra begynnelse til slutt. Men nå har jeg funnet noe annet, og ja, noe som er mye, mye bedre. For Jesus han har gitt meg alt jeg manglet før, og han har gitt meg fred og godt humør. Men kanskje du som hører tror at kristendom er tøv, og bare er for mennesker som er passe sløv. Men jeg skal helse og si deg at det her det er kjempebra, og jeg vil ikke bytte det bort uansett hva du meg ga. For nå har jeg funnet noe annet, og ja, noe som er mye, mye bedre. For Jesus han har gitt meg alt jeg manglet før, og han har gitt meg fred og godt humør. Ja, det er sant at han har gitt meg fred og godt humør. Jo. Thank you. Fantastisk, Ringve. Tusen takk skal du ha. Du er tøff, altså. Sangen om ditt liv. Jeg gjeta deg jo litt, her, litt tidligere når du begynte å snakke om spalten din i Fosnafolket, lokalavisa. Med jevn mellomrom så skriver du en spalte som heter Målrettet liv. Hvordan kom det her i stand? Det er da jeg må si at jeg er glad legen ikke er da. Ja. Ja. Nei, for at jeg vet at det kan høres rart ut alt det her, men det var en veldig spesiell opplevelse i forkant. Flere opplevelser.
ene var det at når jeg var i militæret allerede, så drev jeg og skrev en del til veldig mange, skrev brev. Og da var det en som sa til meg at du skulle jo ha skrevet mer du, til folk, for det er jo bra. Så tenkte jeg, ok. Og da kom det en liten spire i meg faktisk, som jeg tenkte, eller fikk, jeg vet ikke, jeg skal kanskje skrive litt i avisa. Og så gikk det faktisk 3 år. Og så var jeg i den vanskelig perioden igjen, merkelig ting, og da, men så kom det en ungdom bort til meg, som vi hadde ganske mye mer enn periode, og lurte på om han fikk lov til å be for meg, og det, vi liker å be for å velsigne folk, det synes jeg det er en naturlig ting av mitt liv, nå. Og så ba han for meg, og så sa han, du, Bolle, han kallte meg Bolle, han, vet du hva skjer? Nei, jeg ser at du skal få en fast spalte i avisa. Og så tenkte jeg, ok, jeg har ikke fortalt det noen hvert fall. Så det var noe interessant, tenkte jeg. Og så gikk det noen år igjen. 2, 3, 4 år, 5 år. Og så gikk jeg i høns og plukket egg, det er jobben min. Og så kom det noe som en sånn, høres så veldig merkelig ut, og det er merkelig. Mm. For det er som om du har telefon, og så kommer det en beskjed, nesten for å bruke sånn uttrykk. Mm. Nå skal du gå til redaktøren i avisa og spørre om du får lov til å begynne å skrive. Og jeg fikk sjokk. Og jeg ble livredd. Og jeg tenkte, ja vel. Men så kjente jeg at det var noe mer som ikke som var mer enn vanlig tanke. Og så var jeg samlet sammen med min kone og en til. Og den kvelden så, nå må jeg be for meg, her opplever jeg at jeg skal gjøre. Men jeg er livredd. Livredd, sa jeg. Og ja, men dagen etterpå så kjørte jeg opp gjennom Brekstadgata. Og følte meg så liten. Jeg følte meg så liten at jeg tenkte, hva er det heller på meg? Hadde noen sett henne, så var det sperret inn. Så tenkte jeg, hører stemmen? Jeg hørte ikke stemmen, men jeg kjente hva nå. Og så gikk jeg inn på Fosnafolket, og så spurte jeg om redaktøren var. Jeg visste ikke hvem det var. Og så svarte hun i skranken at, nei, beklager, han er så travel nå, for de har noen deadline, så det går ikke. Jeg ble så glad. Hei, slipp å skrive. Men så sa jeg, så jeg var på vei ut nesten, så sa jeg, men vent litt, så skal jeg ringe på henne og høre. Og så gjorde jeg det, og så, ja, nå må jeg bare komme inn en tur. Så da måtte jeg jo nesten snu, og så gikk jeg innover, og da var redaktørkontoret helt innerst inne der, på venstre sida. Og det å gå, da følte jeg meg enda mindre, og så hadde jeg tenkt, hva skal jeg si da? Hei, jeg heter Geir Yngve, og vil gjerne begynne å skrive avisa di. Jeg er jo ikke journalist, nei, sånn, jeg har ingenting. Men i hvert fall så følte jeg det var en tøff vei å gå. Jeg gikk inn til redaktøren, og så presenterte jeg meg, og så sa inn redaktøren, og det er du, ja. Det har jeg jo vet jeg om, sånn. For jeg må skrive litt om oss tidligere, da. Og så, hva kan jeg hjelpe deg med, da? Jo, jeg kikket litt ned, og så spurte om sånn, jeg må kanskje skrive noe om litt sånn meninger med etterheng og sånn, og kikket litt ned. Ja, men det var flott, sånn, det passet nå, det var veldig bra, for nå skal vi begynne med noe nytt i øvelse, som heter for god helg. Og da kan jo du få en smalte der, og ok. Og så, sånn, og så plutselig så skjedde noe, da skjedde noe for meg i hvert fall. Du kan skrive så mye du vil, når du vil, om hva du vil, sånn. Og så opplevde jeg igjen det der. Altså hvis livet mitt starter der og slutter der, så er det noen viktige punkt. Og plutselig så kjente jeg, der er jeg nå, og her er viktig. Mm. Og så vi fikk en så god samtale, og det ble så fint. Og han som ikke hadde tida til meg, han ville sette han og prate over et team. Og så kommer medarbeidere, nå har jeg tid til dere, du må komme, og du skal lage avis, du må ha tid til. Og så ble det bare sånn at da fikk jeg lov til å starte å skrive i avisa. Og dere er jo 12-13 år siden. Jeg tror jeg hadde 3-4-5 kanskje ting jeg kunne skrive om. Nå har vi skrevet mange innlegg. Hvordan gjør du det? Hvordan kommer du på nye tema og tekster? Ja, det er mye. Jeg skriver mye rart da, for å si det. Jeg skriver et lite visdomsord på toppen, så prøver jeg å si noe fornuftig i midten, og så et bibelvers på slutten. Alt om tilgivelse, alt om noen som jobber litt med noen som kommer det til meg, sånn som det gjør til sånn geni, men som det gjør til mange andre som er på med sånn geni, jeg skal skjerpe seg. Men i hvert fall så noen som har jobbet så veldig med, noen som er, oi, nå har jeg skrevet på kjempelenge når man skriver. Jeg fikk kjeft fra en om lørdagen. Da synes jeg du skriver litt lite. Nå må du begynne. Han kom og møtte meg, jeg traff henne på, jeg var egentlig ressa, det kan. Men nå kom det, så folk leser jo heldigvis da. Ja, hvilke tilbakemeldinger har du fått? Det... Da må jeg jo bare si at jeg har vært spennende med meg da. Det tar jeg på tilbakemeldingene. Mm. For at jeg har fått noen tilbakemeldinger som har blåst håret til meg, som du ser.
Så för det där har vi det. Där har vi det. För det här jag skriver kanske om ting som vi kanske inte pratar så mycket om. Och så skriver jag lite om tro och så skriver jag lite om kanske lite djupare ting och lite vanskliga ting. Och då har jag fått någon tillbakemeldinga som har varit starka. Mm. Som tydligvis har varit ett viktigt en viktig ting för dem akkurat där och då som har träffat den. Folk som har sagt att de mötte inte med Martin Vertift, det stämmer inte alltid texten. Ja, det har varit det. Mm. Folk som har kommit sprängande till där på parkeringsplatsen utanför butiken. Ja. Folk som har tagit fram krullat utklipp från Målrätta liv och säger att de läste hem. Ja, det var en tuff kar som kom upp och inne och köpte en gång. Och då smugglade reklam igen. Ja. Mm. Men han kom med filjott sån avisgrej så så här sån. Eller läsa kvar dag och jag läste till ungdomen min. Mm. Det är så bra. Och då var det ett inlägg om tillgivelse då som så något träff någon för att bruka sånt uttryck. Och för mig är det en ära att få lov till att skriva. Ja. Tänker du att det är en gudomlig plan bak det? Det tror jag självklart. Jag tror det med allt av det som är lite utmaningar, inte utmaningar men när jag får lov att tro på det här för jag känner mig privilegierad att jag får lov att tro. Mm. För jag skönjer att folk inte tror. Jag har inte några problem med att skönja det. Mm. Men så har jag så många upplevelser som gör att jag kan inte benekta tro mig. Mm. Så ja, jag tror det. Mm. Jag tror att det finns en himmel där ska att jag tror allt är gott varande. Jag tror på det för jag har känt hvertfall det jag har vet att jag har känt en kraft ifrån andra världen som har förändrat livet mitt. Mm. Och den är mer verklig än vi står här nu. Jag skönjer att folk syns det är rart att jag inte upplever det. Jag skönjer. Jag kan tänka dig om det. Att jag vet inte, jag så du fortæller om det du upplever som att Gud visar en film över fortid och framtid. Du fortæller om att du får en spalte i Fosnafolket som är en gudomlig plan. Du har tidigare snackat om som är refererat för så vitt att du upplevde att Gud fortalte hur du skulle vara i militäret och stängt och stoppa och förstår du att folk tänker att det är främmed? Ja. Ikke en problem. Jeg kan ikke si annet at jeg skjønner dem som ikke tror, og så skjønner jeg at jeg føler meg utrolig privilegiert som får lov til å tro, for det er en gave. Hva sier du til dem som tenker at dette er voldsomt? Gud velsigne deg. Beklager, jeg kan jo ikke si, jeg vil ikke unnskylde deg, for jeg er på en måte, jeg er satt som fullstendig fri, føler jeg, inni meg på akkurat det området, og det kan jeg vil ikke miste, eller, og det var faktisk sånn, jeg må få lov til å si det da, at jeg sa til Anja her for noen måneder, at det trua det gir meg så mye, at hvis jeg visste at det ikke var sant, så nesten vil jeg trygge den, altså, for det gjør så mye bra med meg. Ja, og så er det jo sånn, vi er ikke flink til å snakke om tru i Trønd, eller i Norge, sånn jeg. Det er på en måte en ikke-ting, for det er så lett at det skal være enten eller, og det er noe utenfor eller innenfor. Mm. Mens trua er jo bevegelse, og det er så mange sider da, med livet. Og jeg er veldig takknemlig for at jeg får lov til å tro at det finnes noen som på en måte er glad i meg sånn som jeg, og det er det handler om for meg. Mm. Det slår meg likevel, Geringve, at ja, i forhold til mange trøndere da, så opplever du en del overnaturlige ting i ditt møte med tro og møte med din Gud. Hva tenker du om det, den overnaturlige delen av troen din? Altså, jeg har mest hverdager sånn som du har. Det er flest mandag, det er jeg. Så jeg kunne jo fortalt masse opplevelser, men hverdagen min er faktisk ganske like alle andre sin. Og det er det som jeg synes er viktig å skjønne, at vi menneskene, 95% av oss menneskene, vi opplever akkurat de samme tingene. Mm. Vi har samme utfordringene, vi må gjøre det samme, vi må sånn og sånn. Og så er det 5% som kanskje er litt forskjellige på ting. Men det å på en måte ha en felles møte med den du møter, tror jeg er kjempeviktig. Og sånn tenker jeg. Så har jeg noen opplevelser. Jeg vet ikke hva folk har opplevd, for jeg vet noen som har opplevd mye mer i meg, jeg vet folk aldri har opplevd det, jeg vet folk som har bedt til Gud, fikk ikke noe svar, hvorfor ikke, hvorfor fikk du et svar, hvorfor kom, og så, men så ser jeg tilbake, så føler jeg at det skjer en hai hand, men hvorfor skjedde dere? Jeg har ikke svar her, og det synes jeg er helt greit, og jeg har ikke noe problem med det. Men hvor viktig er det for troen din? At du opplever den type overnaturlige ting? Det har jo styrka trua mi, det vil jeg jo absolutt påstå, men samtidig så er det den grunnleggende trusholdningen min handler om at jeg føler at det Jesus har gjort en her oppe der, det er nok da, det holder, og da vil jeg bruke et bilde som
som jeg hørte for ikke så lenge siden, at de skulle snakke om å være frelste. De skulle finne, det var i Stillehavsøy som de skulle oversette Bibelen til, og de hadde ikke noe ord for frelse er et fremmed ord for oss. Du er fotballfrelst, du er sånn. Men hva, det, på engelsk er det jo saved, men hvilke ord skulle de bruke på en Stillehavsøy? Og det er nærmest, de kom da for å forklare hva det var. Det var å ligge i hengekøya. Det var frelst, det var å ligge i hengekøya. Og det er på en måte en kvile fra strev. For det er så mye strev i livet, i verden og alt sånne ting. Og det å ha en plass som jeg føler at der kan jeg få bare slappe av. Jeg må ikke noen ting det. I trua, i nærværet til Gud kan jeg bruke det uttrykket. Jeg er ikke noe flink til å be, synes ikke jeg selv. Jeg er ikke noe flink til å be. Nei. Du har jo fortalt meg at, fordi at det som slår meg da, når jeg har de her samtalene i podcasten, og for øvrig også i livet ellers, det er jo at, det er jo sånn som du sier, at vi har hverdager og helg i overført betydning, at vi opplever både gleder og store utfordringer i livet, og det har jo du gjort også innenfor husets fire vegger. Er det like enkelt å ligge i den hengekøya, uansett hvilken dag det er? Nei. Jeg har mye dårlige dager. Jeg har noen dårlige dager. Er det da vanskelig å tro når du har dårlige dager? Nei, det føler jeg ikke. Da er det mest at jeg er på rote med noe, enten i hauet mitt eller noe sånt. Så jeg føler at jeg har fått en forankring i noe som jeg sier, jeg kan ikke forklare det helt. Men det ligger der så solidt. Og så kommer det fram i de merkeligste sammenhengene, som på en måte som en sånn, det er så urokkelig da. Og det er klart, det er jo sånn, hvis Gud finnes da. Jeg sier vest, for jeg vet jo det at jeg kan jo ikke stå her og si at Gud finnes, like lite som noen kan si at han ikke finnes. For det er jo et spenner som er stort. Men hvis Gud finnes, noe som jeg tror, 150% nesten, nei, ikke så veldig, men jeg tror på det, så er jo det en fantastisk ting å få lov til å tro, at det finnes en Gud over livet ditt, at det finnes en fremtid, at det finnes en himmel, der alt blir bra, og at jeg har jo tenkt sånn, at det jeg opplevde som 16-åring, og den der, at da følte jeg himmelen kom ned. Og da husker jeg på å tenke sånn, hvis herre er himmelen, jeg gleder meg. Åh, hvor jeg gleder meg. Herre, for det var bedre enn alt det beste jeg noen gang har opplevd. Og det dekket alle behov. Det ble liksom sånn, er det mulig å ha det så godt ned på her? Og så hadde vi dere, og det kom igjen og igjen. Det var en strøm av det der. Og det må jo komme fra en plass. Og det kan jo hende at det kommer fra noen plass, men jeg tror jo det er Gud. Og Elvis sa det, vet du. Husk på Elvis. Absolutt. At alt godt kommer fra Gud, sa han. Og Martin Luther sa faktisk akkurat det samme. Gud er noen du forventer alt godt av. Og jeg kviler litt i det. Det er et ord som du bruker innimellom. Du har brukt det i samtalen her også. Det er velsigna. Hva er velsignelse for deg? Det er et godt spørsmål. Skulle du spørre om det? Ja. Nei, jeg har ikke noe godt, så jeg skal ikke prøve å svare på det en gang. Hva mener du med når du bruker det? Når jeg velsigner folk, eller sånn. Når du snakker om velsignelse, hva er det du legger i det? Da ønsker jeg folk alt godt. Ønsker jeg må Gud velsigne deg. Må du se hvor rik du er som har så mye bra. Jeg velsigner deg, unge mann. Og det er på en måte å ønske folk godt, da. Gode ting. For det er så mye skit i verden, og det er så mye vanskelig, og det er så mye, ja, det er mye ondskap og trasighet. Så jeg ønsker å spre godhet, kjærlighet. Nå skal kameratene dine i Ørland Gospelkor få lov til å stille opp igjen. Kom opp igjennom midtgangen og stille seg opp i kortrappene, og de skal sønge akkurat det som du snakket om nå. Velsignelsen har jo blitt en, du har fortalt at det er en sånn, blitt en viktig del av koret deres. Ja, vi sønger den jo i veldig mange sammenhenger. Og så er det også sånn at det henger seg når folk enten slutter i koret, eller at folk i koret opplever vanskelige ting, sykdom, ting, at vi stiller oss rundt dem og sønger velsignelse over dem. Eller tar opp på video hvis de ikke har mulighet til å være her, og så velsigner vi dem gjennom det. Og det er en utrolig fin ting å gjøre, synes jeg da. Hva tror du det betyr? Nei, det handler om å bry seg da. Det handler om at vi bryr oss, men så, for meg handler det om at vi kobler på en enda større kraftmakt som på en måte også bryr seg. Som vi ønsker å gi det gode til. Nå skal du få lov til å stille deg i rekka. Men aller først, Geir Yngve Hovde, tusen takk for alt du har delt med oss. Nå må vi gi en skikkelig applaus. Ja, jeg er ferdig nå. Rett og slett. Takk skal du ha.
Tusen, tusen takk til Geir Yngvehovde. Tusen takk til dere som har vært i kirka, og ikke minst tusen takk til deg som har fulgt med sendingen vår, denne 16. episoden i På trua løs. Du finner flere episoder av podcasten fra Nidaros Bispedømme på den podcast-appen som du bruker, eller på Nidaros Bispedømmes nettsider, og den episoden her fra Ørland kirke. Hvis du ikke har sett på noe, så finner du den også på Vimeo og YouTube, og på, den også på Nidaros Bispedømmes nettsider. Så det er bare å henge på og få med seg nytt fra På trua løs. Takk for noe fra Ørland kirke, og det gjør vi med at vi lar Ørland Gospelkor sammen med Geir Yngve, da, som vi har blitt godt kjent med nå, få lov til å synge velsignelsen fra Oslo Gospelkor. Herren velsigne deg og bevare deg. Trua løs er en podcast fra Nidaros Bispedømme.
Programleder er Magne Vik Ravndal.